Hejsan och välkommen torsdag kväll, ostekväll igen. Vi börjar närma oss jul. Beklagar, jag sitter föran nästväggen idag igen. Jag hade ju tänkt att det skulle vara granskog med massor kvit snö som låg på träna och liksom sån ordentlig ja, stämningsfullt. Men sån är inte det. Jag har aldrig upplevt det så sunnmörsk förjul för i Oslo. Alltså sövest, kuling och regn. Kanske inte så mycket kuling, men lite blåst och massor regn. Så det är ordentligt chipt. Men sån är det. Det får vi gjort något med. Då må vi finna på andra ting för att få upp julstämningen. Och en av de är ju själv sagt ja, blåmugost för exempel. Och stilton som vi ska ha idag upp till flera styck. Så hoppas det är någon där ute. Det är lov att säga hej eller tummel upp helst, inte tummel ner. Men grejt, det är lov det. Hvis dere er der, så sånn er det ordentlig sånn stressdag i dag. Ingunn som er gift med har digitalt julebord, så jeg har stått på kjøkkenet og, sammen med henne og kokulert helt fram til nå. Og så spiller jeg Molde kamp mot Rapid Wien i Wien i dag, og sånn, og der spiller jo Fredrik, min lille nevø, 25 år i dag, så det. Men Sandre, nå er vi her, og da skal vi ha blåmugost, blåstilton, bluestilton, som det heter. Det er det offisielle navnet. Så fordi som dere vet, så er det også noe som heter White Stilton. Så det har jo en lang historie med din Bell Inn i heter det? Bell Inn, jo, heter det. I Stilton. Og han fyren som jeg ikke husker navnet på, som solgte ost, for det lå langs med The Great North Road fra London til ja, Edinburgh, sikkert en avsikker til Glasgow også, i gamle dager. Altså på ja, 1700-1800-tallet eller den ting. Han solgte ost, og han solgte ost inn til London, og han solgte ost for de som dro nordover. Så da, liksom lang historie kort, det her utviklet seg, han greide ikke å lage nok ost, så han måtte få hjelp, og det fant han hos en veldig ostekyndig kvinne opp i Leicestershire, som begynte, og hun inviterte inn alle. Og så utviklet det seg her jo, det er slett ikke sikkert at stilton fra stilton på The Blue Bell i begynnelsen, nei, ikke The Blue Bell, The Bell Inn i begynnelsen var blå, sannsynligvis ikke. Det er jo historien om at blue cheese isn't made, it happens. Det var nok sånn det begynte, og det var sannsynligvis slik det begynte der også, tenker jeg. Og når jeg sier Blue Bell, så er det i min barndom, jeg begynner å bli en godt voksen kar. Diskotek på Jørungavåg heter Blue Bell, vet du. Der sto en dørvakt i en alder av 15, 16, 17 år. Det var jo sånn, ja, men det var greit da. Det er nok ikke like greit nå. Så, men det er fint. Jeg har levd opp og blitt sunn og frisk, så det går fint. Så det. Men altså, vi har stilton i dag. Vi har fire forskjellige oster, så skal vi liksom sånn ta de. Her, den der, ja. Det er Stevenson fra Longclawson Dairy, eller Creamery, er det mulig det heter, det husker jeg ikke akkurat, i Melton Mowbray. Det er i Leicestershire. Den heter i grunn Thomas Hope Stevenson Stilton, sånn for å være helt korrekt. Men det holder med Stevenson. Den er det som heter modna, mature. Ja. Vanlig stilton blir modna eller lagret fra ja, 8 til 12 vike, en modna en fra 10 til 15 vike, og en vintage, må jeg be, fra 15 vike og oppover. Så det er ikke noe sånn spesielt gammel ost, sånn, sammenlignet med en del norske
norsk blommekoster, som vi skal snakke om neste torsdag, som lagret både et halvt år og, og åtte måneder og, og kanskje av og til mer til. Så, så Stilton en, en ganske ung ost. Ja, så det, den her laget med vegetabilsk løpe. Her har vi en Colston Basset fra Colston Basset i Nottinghamshire. Colston Basset en landsby og et ysteri. Om det et kooperativ eller om det, hvordan det, det, det vet jeg ikke helt, men det ikke så viktig det. At de har fått startet som et kooperativ. Det var de fleste av disse ysteriene. Ligger da i landsbyen Colston Basset. Og det bare fem minutter under den andre landsbyen som heter Cropwell Bishop. Det også en landsby og en ost som vi finner i, i Blommegård som vi finner i Norge. Gjerne i krukke, den, den har jeg ikke, men Stilton Ring er laget av Cropwell Bishop blant annet, som vi finner i enkelte butikker. Den her da vegetabilsk løpe. Så har vi Colston Basset med animalsk løpe. Den spesialprodusert for Nils Jad i London, som da blir da selvfølgelig blant annet til Norge. Den har da animalsk løpe, som sagt. Og så bakerst her, den her kan her, det Stilton. Og Stilton kommer fra Nottinghamshire, den kommer fra en by som heter Mansfield, eller noe sånt, Mansfield, et eller annet, noe sånt. Jeg har fått Stilton Dairy, og så jeg ligger på et stort område, liksom, så har vi ikke sånn lokal matproduksjon, helt i utkanten av Sherwoodskogen. Det som skiller Stilton, altså grunnen til at den heter Stilton, det at den laget av, av pasteurisert, det bruker ikke jeg å si, den laget av råmelk. Disse tre andre laget av pasteurisert melk. Det må de være for å bli en Stilton, for det står i kravet til, til beskyttet opprinnelsesbetegnelse, eller PDO, som det heter på engelsk, AOP i Frankrike, DOP i Italien. Det her sier jeg sikkert hver gang. Så etter hvert så sitter det, vet du. Så det det. Så animalsk løpe, det vet vi jo hva det, i dette tilfellet her, sier det en kumelksås, så det kalveløpe. Fra da kymosin, fra kalvens fjerde mage, også kalt løpemagen. Og så, kanskje vi skal gjøre sant, så får dere sett meg også, det hyggelig. Mens vegetabilsk løpe, det kan jo være så ymse. Altså det kan være tistelløpe fra blomsten, kardon, tistelen. Det kan være fikensevje, det kan være vår frues sengestrå, Our Lady's Bedstraw. Oppi Røros har jo tjukk melk og denne her, dette tette graset som går an å bruke som løype, og så videre. Og så kan det jo være mikrobiell, og det kan jo være litt sånn forskjellig. Det kan være uttrekk fra sopp og litt sånn forskjellig, men den alltid vegetabilsk. Derfor så det ofte at mikrobiell løpe blir deklarert som vegetabilsk løpe. Den kan også være det som på engelsk heter recombinant eller fermentation derived kymosin, som da genmanipulert fra kymosin-gener, og som da på en måte får vokse på en vert som kan være noe som heter aspergillus eller E. coli. Så ikke det at det kan vokse på E. coli som er det verste, selv om det har en dårlig klang blant de fleste av oss. Det er mer at det er genmanipulert, og det blir ikke deklarert. Det er på vei inn i stadig større grad. Og grunnen til at det ikke blir deklarert, det at det, man sier, det så liten andel av det totale volumet. Det jo for så vidt sant. Det jo ikke mye løpe som går i ystekaret, sånn sett. Så i forhold til den totale massen. Da. Så det grunnen til det. Så, ja. Hvor skal vi begynne? Jeg tror at det begynner på Colston Basset sin vegetabilske.
mer vegetabilsk løype, så er det jo morsomt om det forskjell, det liksom det jeg regner med at begge er god. Ja. Ja, og det fin, vet du. Fått sødd med, ja, kommet til hvert. Men kjenner det, ja. Blåmuggen, litt sånn snev av skarphet, litt sånn snev av kjære på. Ja, artig. Men god, altså. Så prøver vi den med vegetabilsk. Den virker litt mer kremete. Det jo litt forskjell på, altså ost utvikles jo litt forskjellig i forhold til forskjellige type løype. Hvis du bruker tistelløype for eksempel, så blir den mer rennende over tid, og kan spise den med skjei. Altså, nå snakker jeg ikke om Stilton, men andre ost, typisk i Portugal. Stor forskjell. Mykje mer kremete. Den med vegetabilsk løype, mykje mer kremete. Smørsmak. Ja. Smør er ganske dominant. Da vi smaker oss tilbake til denne her... Hør denne kjøra, men du, der er også litt tannsmør, altså der er det bak. Men den er mye mer nedtonet. Så, og den er litt mer sånn smuldret i konsistensen, også i munnen. Så den smelter ikke i samme grad som den med animalsk løpe gjør. Så jeg vil nok foretrekke den med animalsk løpe. Men de er gode begge to, og så er det jo litt avhengig av hva du har tilgang til, for det er ikke nødvendigvis alle som har tilgang til den med animalsk løpe. På Colston Bassett, på både Mega Meny, vil være den med vegetabilsk løpe eller mikrobiell løpe. Jeg vet ikke helt hvordan de deklarerer det. Sånn, og det er fantastisk fin ost, så ikke noe galt med det selv. Kanskje du også litt sånn av tradisjon ville foretrekke det med animalsk løpe. Det var der det startet på en måte. Selv om vegetabilsk løpe og tistelløpe, det er 1500 år siden de fant ut av, så det er ikke noe galt i det. De har gjort det ganske lenge. Så dere til det her så drikker jeg litt portvin i dag. Det var det som engelskmennene, britene drikker. Det har jo litt tradisjon, der er en del brittiske portvinshus, og britene, kanskje spesielt engelskmennene, så langt tilbake, lå veldig mye i krig med franskmennene, og dermed så ble det litt sånn blokade og mangel på fransk vin, mangel på claret, og portugisisk vin, så de kunne få mye av, den var ikke helt på samme nivå. Og det var jo sant eller feil, det vet ikke jeg, men historien sier i hvert fall at det var en som fant ut at beste måten å bevare vin på var å tilsette brennvin før den hadde gjæret ut, ergo så fikk han en sterk og søt vin som var holdbar og kunne sendes tilbake til moderlandet. Og så vet ikke jeg om det var en brite som fant på det der. La vi prøve oss på denne som er modne. Altså, teorien sier at Stilton skal bli mildere, mellow på engelsk, med mer lagring. Altså, den blir ikke, det er ikke sånn at håret står rett ut. Altså, det kan hende det går dit også etter hvert. Men da snakker vi om ganske mye lengre tid. Men altså, når den er mature, altså fra 10 til 15 viker, så skal han mildne litt. Ja, så. Ja. Mm.
Konsistens. Veldig lik Colston Bassett med vegetabilskløpe. Og husk at det har den også. Smaksmessig, mer lik Colston Bassett med animalsk løpe. Så smaken virker ikke som at det så forskjellig I forhold til animalsk. Konsistensen veldig forskjellig. Stevenson, masse smør. Smørtoner da. Det den assosiasjonen jeg får, og så ikke sikkert at det den assosiasjonen du får. Ja. Jeg forstår jo at jeg synes at stilten og portvin godt. Det må jo sikkert ikke være portvin, men det funker veldig bra. Og det ikke noe sånn heavy portvin. Jeg veldig low-key på det I dag. Og drikke den her Churchill Reserve Port. Ja, det en sånn 2000 liter som du får på 50 kroner. Funker. Fint. Og så finnes det bedre. Tony og... Ja, kanskje sier de at Late Bottle Vintage det som passer Stilton best. Ja. Det sikkert delte meninger om det også. Det leste jeg I Vinforum for øvrig. Det var deres mening. Så. Ok, så vi oppe på Stilton. Råmelk, husk det. Ellers alt likt. Og hvis dere tar på tje I midten, så det jo Stilton. Liksom, mer smuldret I hvert fall. Veldig god. Jeg har litt sånn ymse erfaring med Stilton. Og det fordi at det et lite ysteri. Og Joe Schneider, som han som driver og sjefsyster og alle mine sånne ting, han har litt sånn at naturen får på en måte gå sin gang, og da kan det være litt større variasjoner enn de som på en måte jobber for at alt skal være likt for hver gang. Det han så opptatt av. Av og til så blir det himmelsk oftere enn ikke, men andre ganger så kan det være litt sånn at smaken bedre, for å si det sånn. Det her synes jeg var veldig godt. Så hvis du har mulighet å ha en butikk I nærheten som har Stilton, så smak den da. Og hvis du ønsker å på en måte trygge opplevelsen, så handel med deg en annen også. Så har du å sammenligne. Hvis det det. Så, nå men det fire gode oster her, altså. Litt forskjellig, men veldig god. Og ingen av de kommer til å gjøre skam på frokostbordet, eller etter maten, eller hva når du tenker å spise osten. Det kommer til å gå kjempefint. Så, det gjør det absolutt. Så ja, nei, det flott. Så normalt, hvis det ikke var for at jeg skal spise mat etterpå, så hadde jeg brukt det her, toast for cheese. Akkurat den her cherry almonds and linseeds. Men det kom I flere forskjellige varianter. Cherries, altså... kirsebærssyltetøy jo fantastisk godt til blåmuggost, hvis du av de som gjerne vil ha litt syltetøy til. Så, men du må jo ikke det. Jeg tar det gjerne naturell. The Fine Cheese Company I Bath, de har fantastisk fine små toaster, som passer godt til blommekosten, gjør det.
fra. Det väl det. Det var ett land jag tänkt på, men det försvann så det får vi ta en annan dag. Det vi ska säkert smaka Stilton det nästa jul också vi liksom sagt. Så Sandre, så men alltså ja, det var det jag tänkt på. Det är många av dere som då har sånt Stilton I krukker och vad det och det har jag ju härja mycket med och hängt ut och alla möjliga såna ting och så sån men det är ju grejt det är kvar sitt kvar sin smak och det är ju inte gärnt med den stilten jag syns bara att den blir ganska dyr för det att det krocka kostar ju lite så I förhållande till vad disse här kostar för kilon så blir ju det väldigt mycket mer men det är så Och så är det ju också stilten I portvin och jag säger och en del I alla fall en del brittar säger rätt legalt att portvin ska man ha till stilten. Det ska inte vara I stilten eller stilten I portvin. Och så är det ju en fin gimmick och jag har en sån krukke nede som jag har fått och det funkar fint det men jag syns det är bäst vid sidan. Så jag har fått en melding här. Du spiser skorpene, ja. Nå burde jeg hatt på meg... Leif Edvin her. Leif Edvin har bestått første grad av Academy of Cheese. Så gratulerer til ham, eller til deg, det. Du ser alltid bortskapet. Jeg gjør ikke det. Og så ser jeg jo når jeg ser på det her, det klart at det jo ikke nødvendigvis så tiltalende, så det gjør ingenting at det ikke skjer bort skorpa. Men den stort sett den naturlig, så det ikke noe gærent, og så sant den ikke veldig hard. Her på stikkilten nå den jo litt sånn, ja. Det her hadde jeg med skår bort. Selv om jeg spiste det så lå under her, men det blir så lite av det. Disse her ikke så gærne, så det går også godt av å spise. Men jeg har fortalt før om diskusjonen jeg hadde med Noella, søster Noella på The Abbey of the Regina Laudis I Connecticut, USA som var helt forfæret når jeg sa jeg ville smake på skorpa på osten for det hadde hun tatt doktorgrad på så det hadde hun definitivt mening om og skorpe synes ikke hun noe om det skar man bort så det for så vidt fritt fram om man vil skjere bort skorpa her eller ikke så, men som regel så tar det med en annen ting jo at skorpa kan introdusere en del bittersmaker I osten så av den grunn så kan det være greit å bare skjere den bort. Men når man smaker ost sånn som den her, så det jo for så vidt, nå har ikke jeg gjort det da, jeg har smakt bare midten, og det jo besteparten, sånn som regel. Men det skal helst smake osten fra midten og utover mot skorpen, for det kan være forskjellige smaker, så det. Ok, så det var vel det om stilten I dag, neste torsdag, altså om en vike, da må det være change of scene her. Da må jeg flytte ut av dette studioet mitt. Men jeg skal ha norske blåmuggostav. Nå har jeg skrevet på Osteperler om norske hvite oster, at ikke alt nødvendigvis skal være damer. Og så det jo masse norske damer, da, så det ikke det. Men det finns en del andra gode hvite ost också, så det har jag skrivit lite om. Och så har vi stilten idag, för stilten och blommor hör jula till. Och så har vi ju en del fina norska, som vi säkert har haft en stream på för. Men det ska det inte att jämta det. Så då blir det... I hvert fall råblå, fönix og tingvollost, eller kraftkar heter det, og muligens en til, en outsider eller et eller annet sånt. Men det jo liksom de tre fanebærerne da, liksom, kan man si. Så får vi se. Men det var det, så takk for I dag, og velkommen tilbake om en vike. Ha det så godt!